Hei, god morgen alle sammen. Særlig velkommen til dere som har tatt dere veien opp til Gardermoen for konferansen i dag. Og så vet jeg at det er mange som følger konferansen digitalt, så også velkommen til dere. Mitt navn Anne-Marie Bøkman Hansen, og jeg leder Statped. Og vi skal starte dagen med en hilsen fra kunnskapsminister Tonje Brenna. Kjære alle sammen. Hver eneste dag går hundretusenvis av barn og ungdom inn på skoler og barnehager i hele Norge. Barn og elever som alle har behov for å bli sett og hørt, behov for å bli utfordret og for å få mestre og utvikle seg. Alle har de behov for å være en del av et fellesskap. Og det er det vi jobber for. At barn og elever, uavhengig av hvilken tilrettelegging de trenger, får sine behov møtt i hverdagen. At alle blir tatt på alvor, at de merker at vi har tro på nettopp dem, og at vi har ambisjoner på deres vegne. Dette vet jeg heldigvis at det er målet for så mange. I skoler og barnehager, i kommunene og fylkene, i PP-tjenesten, i helsetjenesten og selvfølgelig også i Statped. For alle disse leddene er brukerperspektivet helt avgjørende. Vi må sikre at hjelpen som gis er treffsikker og relevant. Vi må vite hvor skoen trykker, hva som kunne vært bedre og hva som fungerer godt. Dere i brukerorganisasjonene har innsikt vi trenger å trekke på. Derfor er jeg veldig glad for at Statped og Nasjonalt brukerråd går sammen om brukerkonferansene. Og jeg vet at Statped har god tradisjon for å lytte til dere i sitt arbeid ellers også. Regjeringen har høye ambisjoner for en barnehage og en skole der alle blir godt ivaretatt. Det betyr at vi må fortsette å jobbe for et tilbud av jevnt høy kvalitet. Barn og elever skal få likeverdige tjenester uavhengig av hvor de bor i landet. Innsatsen må starte tidlig nok. Det har blitt sagt mye om tidlig innsats, men jeg vil slå et slag for tidligere innsats. Jeg er sikker på at mange av dere har historier om elever og barn som hadde trengt at hjelpen kom før. Vi må være ekstra oppmerksomme i overgangene mellom barnehage og skole og grunnskole og videregående. Vi har satt i gang et arbeid med en strategi for at elever med nedsatt funksjonsevne skal få et bedre og mer likeverdig tilbud i videregående. Dette er et viktig ledd i oppfølgingen av fullføringsreformen. Kommuner og fylkeskommuner må ha nok kompetanse tett på barna og elevene. Det skal kompetanseløftet for spesialpedagogikk og inkluderende praksis bidra til. Og så skal selvfølgelig Statped bidra med sin spisskompetanse. Det må være et tett og godt samarbeid mellom de forskjellige tjenestene rundt barna og hver enkelt elev. Helt til slutt vil jeg si, regjeringens mål og ambisjon spiller ingen rolle i seg selv. Det er hverdagen som betyr noe. I dag må for mange elever og foreldre kjempe for å få den hjelpen de har krav på. Sånn skal det ikke være. Det skal ikke være sånn at foreldre bruker alt de har av tid på å kjempe seg gjennom systemet. Og det er dette som er kjernen, hverdagen for den enkelte eleven, det enkelte barnet, den enkelte familien. Det er i hverdagen dere skal merke at politikken virker, at systemet jobber for dere og ikke imot dere. Jeg kan ikke love at dere vil merke forskjellen i morgen, men jeg håper at vi sammen kan skape en bedre hverdag på sikt for oss alle. Takk til kunnskapsministeren. Som Tonje Brenna sa, så er denne brukerkonferansen kommet til i et samarbeide mellom Statpeds nasjonale brukerråd og Statped. Og det at mange nå deltar på konferansen, er jeg veldig glad for. Det viser jo et engasjement for den jobben som vi gjør. Ikke bare vi i Statped, men sammen med de kommunale PP-tjenestene, skolene og barnehagene, og resten av laget rundt barnet. Disse barna som har særskilt opplæringsbehov. Statped er veldig avhengig av den gode kontakten med brukerorganisasjonene, for å få innspill og innsikt, som statsråden sa, sånn at vi kan bidra til en best mulig tilpasset hverdag.
Så det å møte deg I dag har jeg gledet meg til. I går var en slags historisk dag for brukersamarbeidet vårt. Da tok brukerne, altså brukerorganisasjonene, over ledelsen av det nasjonale brukerrådet. Vi konstituerte et nytt nasjonalt brukerråd, og nå går ledelsen av brukerrådet over til brukersiden. Og det veldig hyggelig at det ble deg, Terje Holsen, som ble leder av det nye brukerrådet. Og så vi også glad for at Hans-Petter Østreng ble nestleder. Terje representerer Norsk Tourette-forening og FFO, og Hans-Petter Hørselshemmedes Landsforbund og også SFO. FFO. og jeg ser frem til et godt samarbeid med dere, og med hele brukerrådet. Vi har jo forskjellige ståsteder som brukere og som tjenesteytere, men vi har felles intensjoner å skape en tilpasset og inkluderende opplæring for alle. Terje Holsen skal snart få ordet, men jeg synes vi skal gi dem en applaus allerede nå. Så det en annen endring som jeg også har lyst til å nevne for dere. Vi har gjort om det som tidligere het ungdomspanelet til et ungdomsråd. Jeg tror vi vil ha stor nytte av samarbeidet med ungdomsrådet, for det å lytte til ungdommen og få innspill og synspunkter, særlig for dem, veldig inspirerende for vårt arbeid og veldig viktig. Noen av oss begynner jo å dra litt på årene, og det å ha god kontakt med de som kjenner godt skolen I dag, svært viktig for oss. Det jo ikke alt som som det var. Det mange forandringer. Digitalisering, fritiden annerledes nå. Hver måte av vennskap helt annerledes for dagens ungdom enn den var I vår tid. Eller I min tid. Så det å få til en god dialog med den unge generasjon helt avgjørende for at vi får utviklet Statped sånn som vi bør. Årets tema for konferansen hvordan sikre at lovverk, gode intensjoner og virkemidler øker spesialpedagogisk kompetanse og skaper inkluderende praksis. Og det skal dere få høre mye mer om I dag. Det jo avgjørende viktig for den som gjelder, men også for alle oss som ønsker et inkluderende samfunn. Det mye som på plass I lovverk og I formelle rettigheter. Så utfordringen å få til en god tilrettelegging for hvert enkelt barn og elev som trenger dette for å nå sitt potensial hele livet. Derfor et viktig område I tiden fremover overføring av spesialpedagogisk kompetanse til kommunene. Som kjent har Stortinget bestemt at mer av denne kompetansen skal nærmere barna og elevene, som også kunnskapsministeren var inne på. Den omstillingen som vi inne I nå, vi cirka halvveis I nå. Den skal vare til 2024. Og vi ser at arbeidet og samarbeidet med kommunene må intensiveres. Utfordringene til kommunene nå å bygge den nødvendige spesialpedagogiske kompetanse hos seg. Men det nå, så må vi også løfte blikket og se fremover. Hva slags samfunn det vi skal ut I tjenester for om 5 år, om 10 år? Hvordan vil teknologi endre seg? Hvordan vil samfunnet endre seg? Hvordan vil samarbeidet med kommuner og fylkeskommuner utvikle seg? Og hvordan vil andre velferdstjenester være. I Statped nå så jobber vi med å bygge et kunnskapsgrunnlag for å utforme vår strategi for perioden 2023-2028. Den skal være klar neste sommer, og det absolutt, altså vår nye strategi, vil være et viktig tema å snakke med dere om, og med brukerorganisasjonene om.
Avslutningsvis kan jeg si at Statped jo et såkalt tjenesteytende direktorat, og vi organisert rett under kunnskapsdepartementet og rett under statsråden. Og da det et særlig ansvar for oss å bringe inn kunnskap og innsikt til departementet som grunnlag for ny politikkutvikling og fremtidig politikkutforming i utdanningssektoren. Og i den rollen det utrolig viktig at vi har et best mulig kunnskapsgrunnlag, og det får vi jo blant annet fra å ha god kontakt med brukerorganisasjonene. Jeg gir noe, Terje, til deg, en ny leder i Nasjonalt brukerråd i Statped. Og etter deg så vil dagens konferansier, Elisabeth Dahle, overta og lede oss igjennom en spennende dag. Så igjen, velkommen alle sammen, og jeg håper at vi får tid til å prate litt i pauser og lunsjen i dag. Så velkommen.